Vel, det var også faen pissa. Hei så folkens, Newberg her, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video. I... ja. Is this... vent, ja. Hei så folkens, Newberg her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så tenkte jeg vi... Hei Preben, og velkommen tilbake til en ny video av... Rakkerøy, ja. This shitty mic here is very good, yeah. Jeg vet ikke hvorfor jeg bruker den en gang. Jeg tror mobilen er bra nok, men ok. Hei kjære internett, og velkommen tilbake til min kanal. Denne videoen her er informasjon. Hittil så har jeg 6 videoer på kanalen min. To be asked, go subscribe right now down in the... ja. Disse videoene, jeg tror jeg snakket om det i alle fall den første videoen, så var det om 4H pangstart. Og så forklarte jeg litt om 4H der da, der jeg skal velge meg en oppgave, og så skal jeg ha det som et prosjekt ut året. Og det året da, så hadde jeg filming. Jeg og kompisene mine hadde filming. Og jeg valgte at jeg ville ha vlogging som den liksom retten innenfor film da. Så jeg lagde... To tre vlogger i starten til det 4H-prosjektet da. Og så da etter de 2-3 vloggene så fant jeg ut at hvorfor ikke laster opp på YouTube. Så jeg gjorde det, jeg lagde kanalen 2BS. Og så laster jeg opp de to første i alle fall. Og jeg fant ut at det var egentlig ganske kjekt å redigere videoer på den måten og laster opp på YouTube og så videre. Så når jeg da filmet den neste vloggen fra både Sverige og Spania, som også var en del av 4H-prosjektet, så laster jeg også de opp på YouTube. Selv om det var en lang pause flere plasser, så var alle i løpet av året jeg hadde da 4H-prosjektet da. Så... alle disse videoene jeg har lastet opp på kanalen hittil nå har egentlig bare vært en del av et prosjekt som jeg har hatt i 4H, som nå er ferdig. I don't know why I'm speaking into this. Ok, jeg ser videre med denne kanalen nå som jeg ikke har flere videoer fra 4H-prosjektet mitt å laste opp. Jeg har vurdert liksom å begynne å lage skikkelige, eller ordentlige videoer da, men jeg vet ikke om jeg kommer til å gidde da, jeg vet ikke. Men i alle fall så lager jeg denne videoen her da, bare for å informere om at de videoene som finnes er en del av et prosjekt jeg hadde i 4H. Og at nå er ikke det flere videoer igjen fra det prosjektet å laste opp, så det er ikke sikkert at det kommer flere videoer. Jeg har litt lyst til å lage flere da, så jeg skal se hva jeg gidder i løpet av de neste dagene den veken. Ja, men som sagt så tror jeg at jeg kommer til å laste opp noen videoer fremover, og så ser jeg hva jeg synes er noe. Jeg synes det er veldig kjekt å drive med YouTube og redigere filmer, redigere bilder, og jeg synes det er veldig kjekt. Så ja, det er nok kanskje noe jeg kommer til å fortsette med. Jeg vet ikke. Ikke rart det er så veldig mange som ser på meg på denne kanalen, men det betyr egentlig ikke så mye for meg. Jeg bare liker å lage disse videoene, og så laster jeg opp, fordi at jeg kan dele det med folk hvis jeg føler for det. Så ja, jeg har egentlig ikke noen plan akkurat, selv om det så klart det er kult å bli rik og famous og sånt. Neida, men ja, jeg har egentlig ikke noen plan med YouTube for øyeblikket, men jeg liker å laste videoer, og jeg tror jeg har tenkt til å laste flere videoer. For så, yes, det tror jeg var alt. Thank you so much for watching, and leave a like, comment what you think, and subscribe if you haven't done that, and also press the bell. Ja. Legg igjen en feit og våt tommel opp, og hvis du er fett ny her, så trykk på abonner-knappen. Var det sant? Ja, uansett. Bye.